man godt forstå det, at der er mange ser tiltryk etter norsk natur. Golfbane, nudeklubb, alt. Der oppe er flere hundre meter med beinvei til å få farten på. Desidert tommeste området jeg har sett rundt om i verden, det er golfbaner. Utraderer alt det normale av vegetasjon og annet, og så er det noe så fer og slør på en ball da. Sjeldent at hver kvadratmeter blir trakket på disse plassene. Hva skal vi kalle denne snutten? Andestjerting? Nei, svanestjerting. Hva for god trim når de skal få ned og hente maten i stedet for å bli fôret. Hva bra er det? Skulle egentlig ha noen sommerfugler, men de stakk av. Oi, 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 oi. Begynner å komme opp i en rennende elv. Det jeg ikke har sett før. Mark Krieger.